Hvor mange prosent av Norges befolkning trenger en blodoverføring i løpet av livet? Kanskje 20 prosent? 28,7. 40 prosent? 25 prosent? 10. 30-40? 10. 10 prosent? 50 prosent. Men hvor mange er det som gir blod? Kanskje 10 prosent? 17. 20 prosent, kanskje? Det er vel under halvparten. 20? 25. Maks 20. 2. 2 prosent. Å, herregud. Så 2 prosent gir til 50. Det går ikke opp. Nei. Nei.